16. mai. 16. mai. 16. mai. 17. mai. 17. 17. mai. 16. mai. 16. 17. 17. Ja. 17. mai. Ja, enkelt. 16. uten tvil. 17. mai. 17. mai. 16. mai. 17. mai. 17. mai. 17. mai. Nei, vil du? Det var trekspørsmål. Ah, ok. 17. mai. Mm. Bunad eller dress på 17. mai? Bunad, selvfølgelig. Suit. Dress. Er det dessverre dress på meg? Bunad. Nei, dress. Dress. Bunad. Har dress, men må si bunad. Dress. Dress. Bunad. Dress. Skal gjerne takke på bunad, men jeg må si dress da, Kjelle. På meg selv, eller på deg? Bunad. Hva din favorittaktivitet på 17. mai? Det er favorittaktivitet, men nå har jeg noen unger da, så det blir jo dratt med litt på Tivoli, så jeg får prøve å smile og være glad der. Det er jo å være med barna. Spise god frokost. Kos med venner, familie. Spise is da, må si det. Det er en blåse. Beep. Ja, ja. Det er det beste å vinne på 17. mai. Ja, bare spise kaker selvfølgelig. Nei, gå i tog. Gå i tog. Det er definitivt ikke å gå i tog, men det må gjøres.